Endre Jo Reite, du er privatøkonom i Sparebank 1 SMN. Mange unge sliter med å komme seg inn på boligmarkedet for første gang. Hvilke utfordringer er det de står overfor? De står overfor to hovedutfordringer. Den ene utfordringen er å få tak i tilstrekkelig egenkapital. Nå er det blitt bestemt at man maksimalt kan låne 90% av boligens verdi i banken, og mange sliter med å få spart opp eller skaffet de siste 10%. Den andre tingen mange sliter med er at det går veldig fort i boligmarkedet. Budrundene går raskt. Og de som da ikke stiller godt forberedt før de går inn i en budrunde, risikerer enten at de kjøper noe som er dyrere enn de egentlig har råd til, eller at det rett og slett blir hektet av fordi de ikke har råd til å gå så langt de egentlig ville for å skaffe seg drømmeboligen. Men dere har nå lansert et produkt som skal avhjelpe dette. Hva er løsningen? Løsningen vi kommer med er muligheten til å stille innskudd som sikkerhet for de unges boliglån. Vi gir en meget god rente på innskuddet. Dette gjør det enkelt og oversiktlig for mange å bidra inn for å hjelpe barn eller barnebarn inn på boligmarkedet.